Men heisan, synes du det kjedelig å føne håret? Er du lei av å bruke tusenvis av kroner på skjønnhetssalonger? Da har vi endelig løsningen for deg! Dr. Proktors prompepulver! Dette er kraftige saker! Eksplosivt, fantastisk, luktfritt og ufarlig! Dr. Proktors prompepulver har uendelige bruksområder! Fyll sykkeldekket på få sekunder! Og hvis du skulle være bonde, så blir såjobben som en lek! Dr. Proktors prompepulver kommer i mange deilige smaker! Drue, kiwi, nå også som tropisk frukt! Dr. Proktors prompepulver bør ikke brukes uten kyndig veiledning i beskyttet rom. Les pakningsvedlegg eller ta kontakt med lege.